Vi har klart en hel dag uten problemer, og farten har vært der hele veien, så det har ikke vært noen problemer, heldigvis. Bra. Det er et godt stykke vei bak nummer to, ser vi på bildene. Ja. Føler du deg overlegen nå? Nei, jeg vet at det kan gå like fort fra første til siste som alt annet, så det gjelder egentlig bare å holde fokus hele veien og til å krysse et mål.